Aller første gang jeg så Ingvild Moen, eller traff Ingvild Moen live, IRL, det var da hun kom og holdt foredrag for studentene mine. Og studentene, de ble helt hekta. Det ble sånn Ingvild Moen-fans, alle sammen, og begynte å følge henne overalt. Og jeg merket jeg ble hekta, jeg også. Og det handler ikke bare om å være en søt og hyggelig person, for det er hun jo. Men hun tok med seg så mye konkret nytte, og så en tillegg verdens kuleste dialekt. Og det som var morsomt, jeg håper jeg ikke gjør noe at jeg sier det, men etter hvert som du blir mer og mer engasjert, så kom dialekten mer og mer frem, så det var skikkelig gøy å se. Så Ingvild skal snakke om alt dette her som vi egentlig er veldig opptatt av. Altså det viktige forsvinner i støyen. Hvordan skal vi nå frem, også som Matt snakket om? Hvordan skal vi egentlig komme frem i alt kløtter og alt støyen som er rundt oss nå? Så da sier jeg bare velkommen til fjorårets sosialmediepersonlighet, snuppa fra Snertingdal, Ingvild Moen! Da klikker jeg der. Tusen takk. Tusen takk. Så utrolig hyggelig det er å være her i dag og få snakke med dere. For jeg har noe viktig jeg skal ta opp. Ja, der var jeg. Kan jeg få den samme skjermen på den skjermen der? Sånn at jeg ser hva jeg snakker om. Nå vet du, nå er vi i gang. Jeg har nemlig noe viktig jeg har lyst til å ta opp med dere. Fordi vi som sitter i dette rommet, vi har alle et ansvar for hva vi fyller feeden med. Jeg tror nesten alle foredragsholderne har vært innom det, men jeg tror ikke det kan påpekes ofte nok. Fordi jeg ser en tendens til at vi kanskje glemmer det viktigste av alt, og noe som er helt grunnleggende, og som jeg tidligere lærer, som jeg lærte elevene mine, fjerdeklassingene, på barneskolen. Nemlig at vi er en avsender som har et budskap som skal påvirke en mottaker. Jeg vil for eksempel gjerne ha en bra telefon. Jeg vil at den skal fungere, og jeg vil vite hva den kan gjøre for meg. Men jeg vil ikke ha et spaceship som bare flyr rundt i feeden min på Facebook hele tiden, og som forstyrrer meg iblant det andre jeg gjør. Fordi sånn er det blitt, at vi roter bort utrolig mye av de egentlige budskapene våre i metoder, i wow-effekter og fancy kampanjer. For eksempel så blånekta min veldig tradisjonelle mor fra Øvre Snertingdalen, som har veldig bred dialekt, og som ikke skjønner en dritt av hva jeg driver med. Hun blånekta og klikker liker på Fridays Facebook-side, og selv om hun kunne få en gratis is hvis hun gjorde det. Og så spurte jeg, jøss, mamma, hvorfor vil du ikke ha en gratis is? Og så sier hun, ja, men da må jeg jo godta å få masse greier i feeden min som jeg ikke vil ha. Og det er det inntrykket vi har klart å skape. Og det er det ansvaret vi må stå til rette for nå. Så hvordan skal vi få rydda opp i dette? Det er det jeg har lyst til å snakke om. Påstand nummer én som jeg har å ta med til dere i dag, er at vi i bransjen skremmer vett av hverandre. Hvor mange er det som i løpet av konferansen i dag, eller i løpet av så langt i 2015, har hørt et ord de ikke har hørt før, av typen brand awareness og content marketing og gudene vet hva. Jeg har i hvert fall hørt en hel haug. Antar at en del av dere også har hørt det. Det er ikke noe rart at vi fullstendig glemmer brukeren oppi alt dette maset. Og det er ikke noe rart at vi blir redde for å prøve nye ting. For sånn som Matt veldig klokt sa, vi må skille oss ut. Det som er utrolig vanskelig med at vi skal skille oss ut, er at ingen av oss er unike. For det er bare noen ekstremt få som kan være unike, ellers så er jo alle det samme igjen. Og vi kopierer hverandre til hver tid. Du ser noen gjør noe smart, og så bare fortsetter du å gjøre akkurat det samme som de andre. Problemet er at da er du allerede et steg bak. Så hvordan kan du være den som tar og setter brukeren i det store perspektivet? For det er han som teller hva han er interessert i. Fordi påstand nummer to er at brukeren mister stadig mer interesse, fordi vi maser den ihjel. Og nå må jeg ha litt vatten, slik at jeg klarer å prate til deg. Det er sånn som man får lov til når man er lærer. Da kan man ta en liten pause. Jeg vedder på at alle som er her, som har en Facebook-side, eller en Twitter-konto, eller en Instagram-konto, har på et eller annet tidspunkt postet en post som egentlig ikke har noen betydning. Og som egentlig ikke har noen verdi, og som egentlig ikke har noen relevans, og som egentlig ikke har noe for seg. Jeg vet at jeg kan stå til ansvar for det, for jeg har gjort det. Og det burde jeg ikke gjort. For da gjør vi det vanskeligere for alle andre også å komme igjennom med sine budskap, som faktisk er relevante for brukeren.
Utfordringene våre at kanalene endrer seg utrolig raskt. Kampanjer skaper midlertidig oppmerksomhet, men ekstremt sjelden varige følgerskarer som interessert i budskapet vårt på sikt. Vi har, som bedrift så vi ikke nødvendigvis så innmari interessante. Og kampen om denne oppmerksomheten den så stor. Det ikke rart at vi blir litt smådesperate. Vi blir liksom hun dama som ringer om «Kan du komme på Tupperware-selskap hver dag? Jeg vil selge noe til deg!» Få av oss har tydelige historier og stemmer. Dette noen av de utfordringene vi står overfor i dag, og som vi har stått overfor en stund. Og det vi trenger ikke en revolusjon. Det vi trenger å rydde opp i alle de greiene vi driver med allerede, og få til noe som henger på greip for kunden, for brukeren, for den som skal motta budskapet vårt. Det var det jeg skulle si på den sliden. For det du må vite ikke hva du skal poste. I alle sosiale mediestrategier så det bedriftens mål. Det du må finne ut hvorfor den som i målgruppa di skal ønske å følge deg. Hva pokker skal jeg få ut av å følge deg hvis jeg i målgruppa di? Så selv om mamma elsker Fridays, mamma går på en av tre restauranter i Oslo, for hun veldig tradisjonell. Hun går på Fridays, Peppers eller McDonalds. Sant? Men hun vil ikke ha crappet vi poster i sosiale medier til enhver tid, for det bare mas. Så hvorfor skal hun følge Fridays? Hva skal hun få ut av det? Når du fortjener kunden, og når du irriterer den? For eksempel det her. Her jeg på vei inn for å lese en artikkel. Og så presterer dette Betfair-opplegget å stå rett i foran mellom meg og det budskapet jeg opptatt av å få tak i. Hvorfor betaler du penger for å stoppe meg fra å få tak i det jeg vil ha? Jeg skjønner ikke. Og så det sånne poster som det her. Sånn, så vi har lært at metoden under 80 tegn, kom med et kort spørsmål. Så kommer skådet med «To you, which side of a score is more important, front or back?» Hæ? Hvordan dette verdiskapende for meg, selv om jeg elsker skådet? Hvordan, hvordan påvirker dette meg til å bli mer interessert i Skoda. Om noe så gjør det at jeg tenker, tror Skoda virkelig at jeg så dum at jeg orker å forholde meg til det dritten her? Det bare mas. Det lov å tenke seg om før man poster. Det du deler interessant, relevant og aktuelt for brukeren? Og du som avsender forutsigbar og har kontinuitet, slik at jeg som bruker skjønner at det deg som avsenderen? Og ikke konkurrenten din. Fem ord. Interessant, aktuelt, relevant, forutsigbar og at du har kontinuitet. Det bygger opp under en helhetlig historie. Og den helhetlige historien som din historie, som du må finne selv, må du ta ut kontinuerlig i de ulike kanalene. For hvem du og hvorfor jeg skal følge deg, mye viktigere enn hvorfor du skal pushe budskapet ditt på meg, og endelig måtte betale deg til plass i feeden til ekstremt høye summer hvis du dårlig på det. Så et Facebook-klikk koster mellom, billigste prisen jeg har vært borte 9 øre, for et klikk inn til nettside. Høyeste klikken jeg har opplevd 74 kroner. Forskjellen på de to budskapet i annonsen. Om det var tilpasset brukeren eller ikke. Kanaler kommer og går. Så akkurat nå så diskuterer vi, hva gjør vi nå som organisk rekkevidde på Facebook synker? I morgen så spør vi, hva gjør vi nå når ingen vil følge oss på Instagram? Hva gjør vi nå når Twitter-feeden og alle forsvinner fra Twitter? Hva gjør vi nå når alle på Snapchat og vi klarer ikke å få til Snapchat? Og... Det ikke noe rart at vi blir liksom litt grann desperate i denne kampen. Men hvis brukeren, hvis vi klarer å knekke koden, og det her dritvanskelig, jeg sliter med det selv. Hvis vi klarer å knekke koden på hvorfor brukeren skal være på Facebook, innse at den får ikke så mye innhold fra deg på Facebook som den ønsker å få, at han finner deg også på Instagram. Og kanskje uten en sånn hashtag-konkurranse hvor du kan reagere med et bilde og vinne en iPad, for eksempel. For hvorfor fortjener du kunden? Hvorfor fortjener Mårud og Alexander kunden over noen andre? Det lurer jeg på. Hva det med dere som så spesielt? For jeg jo interessert, jeg vil ha potetgull. Egentlig vil jeg ha potetgull hver dag. Sant? Jeg har noen eksempler på noen som flinke. Vakre rom, kan godt hende dere kjenner til de.
eller en jente, en dame, som ekstremt god på relevans. Interiørbutikk på nett. Poster for meg så blir det for mye, for jeg ikke nok interessert i interiør, for det liksom 7-8 poster om dagen, men det har hun funnet ut perfekt for hennes brukergruppe. Hun får ekstremt med engasjement, og ryktene vil ha det til at dette konverterer. Det tror jeg på, for å si det sånn, ellers hadde hun ikke gjort det. Det verdifullt og relevant for brukeren. Du er nødt til å være aktuell i brukerens liv. Noen skriver «God jul!» McDonald's i Sverige, faktisk. Sverige, McDonald's sier, faktisk veldig morsom å følge. De lager skjeletthånd av pomfri og skriver «I kveld skal ketchupen flyte». Da produktplasserer du deg selv på en fin måte i en aktualitetssammenheng. Det helt noe annet enn å si «Happy Halloween!» For det støy. Du må ha kontinuitet. Dette en av de beste folka jeg følger på Instagram. Hun heter Bybrit M. Måten hun bruker hashtaggen Bybrit M Freebies på, burde dere alle sjekke ut. Det kan dere spørre meg på Twitter hvis dere interessert på å vite mer. Hun utrolig god på kontinuitet. Jeg vet akkurat hva som kommer, og jeg vet også ganske godt hva slags frekvens hun har på det. Og hun gir meg en pause i hverdagen. Jeg stopper alltid opp ved bildet hennes, så får jeg ta meg litt fri fra hva enn det jeg driver med. Forutsigbarhet er et veldig drøyt eksempel. Mr. Pimp Good Game, som kaller seg Leader of the Selfie Movement, og som har 647 bilder som akkurat like hans. Ja. Og vi ler, og så tenker mange av dere, dette er jo fullstendig lite, dette har jo lite verdi. Men det jo ikke innmari funny, da. Han har fått 234.000 mennesker til å følge fjeset sitt. Han har lagd en sang, faktisk, som på Spotify. Så hvis dere søker på Mr. Pimp Good Game på Spotify, så kan dere høre den synge. Og så har han lagd en t-skjort-sjappe, hvor han selger t-skjorter med fjeset sitt på. For noen så er dette litt artig. Du blir jo litt godt humør når du ser han karen her i feeden din. Men poenget forutsigbarhet, det gjør at jeg kjenner dere igjen. Det som en designmanual, ikke sant? Dere har ikke 14 forskjellige logoer. Og det en grunn til det. Så det dette med verdi for brukeren. American Express for eksempel bruker Instagram til å fortelle om reisetips, og måter du kan på en fornuftig måte få mer ut av pengene dine. Det av verdi for meg som bruker. Oppskrifter, la meg bare drepe det eksempelet med en gang. Så oppskrifter deles av matbutikker, alle som selger kjøkkenutstyr, merkevarene som markedsfører ingredienser som selges i matbutikken, alle merkene som selges i kjøkkenutstyrbutikken, restauranter, og så kommer opplysningskontor, og så kommer Visit Norway og Visit Sweden og Visit alle andre, for de vil bygge mat som en av sine merkevarer. Og så kommer matbloggere og twitterere, og jeg sitter fremdeles og spiser mammas kjøttkaker i brun saus. Og hvis jeg skal gå til noen, så går jeg til Trines matblogg, for henne stoler jeg på. Så selv om du kommer med oppskrifter hver eneste dag, så vil ikke det oppleves av verdi for meg, fordi alle andre gjør det. Du blir en del av den gråe massa som bare flyter der ute. Så hvordan kan du fremstille det her på en måte som bare din egen? Så kanskje vi skal respektere hverandre litt mer, og ikke bare stjæle hverandres ideer hele tiden. Og heller komme på noe som kan være deres. Og en del av deres store historie som gjør at jeg vil føre deg videre, og ikke konkurrenten din. Oi. What's happened? Ja. Håper ikke jeg klippet noe viktig da. Nei, gjorde ikke det. Når du da har funnet ut hva du skal snakke om, og hva historien din skal handle om, så må du tilpasse budskapet ditt til kanalen. Dette dritviktig. Jeg pleier ofte, jeg kan ha hele foredrag om bare Facebook, og hvordan du skal tilpasse uttaket ditt til Facebook, men det beste eksempelet har dere antageligvis sett før, og det Humans of New York. Du må ikke tro at dette ikke kommersielt. Han selger bøker, og han selger foredrag, blant annet. Men det han gir, meg som bruker av så høy verdi at jeg har gått og satt få notification når han poster noe. Han har knekt koden. Når jeg ikke lenger følger ham på Facebook, for jeg orker ikke å være på Facebook lenger, så følger jeg ham på Instagram i stedet for. Fordi han gir meg noe som av så stor verdi at jeg vil følge ham, og da vil jeg ha boka hans. Det jo derfor han har laget den. Og det jo derfor dere jobber med de produktene dere gjør, det fordi folk vil ha dem. Så hvorfor vil de ha dem? Og hvis du god til å ta ut historien din på Facebook og brukernes premisser, så tør jeg påstå at
Facebook en potensiell trafikk- og salgsmaskin av dimensjoner. Organisk ikke død. Men den død for en del av oss. Og jeg sier oss, for jeg med på moro av jeg også. Og hvis du ikke behersker det, så har Facebook gått fra å være på en måte en fortjent organisk kanal til en betalkanal. Men det ikke sikkert det må være sånn. Så har du Instagram. Bildedeling vokser enormt raskt. BikBok en av de som har naila det her. De bruker bilder av jenter som i målgruppa, med produktene deres på. De poster ganske ofte, men de får helt enormt engasjement på postene sine. De har knekt koden på hva folk interessert i, og så gjør de mer av det. Og hvis noen da kommer med en kampanje til BikBok og sier «Her, vær så god, her har du en kampanje», sier reklamebyrået. Så må BikBok være dritflinke og si, vet du hva, på Instagram så vet vi at folk interessert i disse produktene, og de interessert i disse tingene, så denne kampanjen må skreddersys til denne kanalen og denne målgruppa. Ikke motsatt. Og da må vi være strenge med byråene. Fordi de vil ha hashtag-konkurranser. Det vil innemellom jeg også, for det funker, ikke sant? Budskapet ditt på Instagram kan nesten ikke bli spist nok. Du holder ikke å si «jeg på social media days», i dag for eksempel. Du må fortelle hva du lærer på social media, sånn at de som sitter på andre siden av det bildet, får noe mer ut av det enn å bare se hvor du Hvis du bedrift som privatperson, så kan du gjøre akkurat hva du vil, for da liker jeg deres godt at jeg følger dere fordi dere bra privatpersoner. Men som bedrift så har du en helt annen liga du må spille i hvis jeg skal gidde å følge deg av egen fri vilje. Og nå som jeg har dere her, så må jeg bare si det her. Det ikke tilfeldig at folk lager egne konkurranseprofiler på Instagram hvor de putter alle Regram-konkurranser inn. Fordi Regram-konkurranser dritt. Så selv om jeg som deltar i Regram-konkurransen føler at jeg kan vinne noe, og yes, det gir verdi til meg, så spammer jeg ned alle vennene mine. Jeg vet at det funker. Jeg vet at G-Sport og Mark by Mark Jacobs har fått mange, mange tusen nye følgere basert på det. Men hvis vi alle gjør det, så ødelegger vi Instagram som kanal. Og da kommer folk til å stikke fra Instagram og stikke på Snapchat og WhatsApp i stedet for. Fordi vi har det ansvaret. Jeg kødder ikke når jeg lærer den strenge. Twitter min favorittkanal av alle. Du må ikke være der. Mange sier jeg har ikke tid, jeg har ikke noe å putte ut. Helt greit, du må ikke være der. Men Twitter helt fantastisk. Twitter det råeste aktualitetsverktøy i verden, og jeg har fått det viktigste alt på Twitter vennene mine. Alle vennene nesten som jeg har i Oslo har jeg fått gjennom Twitter. Alle jeg kjenner her, og hele bransjen har kommet gjennom Twitter. Anita Krohn Traaseth en av de som helt fantastisk på Twitter, av blant annet to grunner. Hun har en åpenhet som ikke ligner noen annen leder. Og så deltar hun i dialoger om ting som relevant for henne som toppleder, og for henne som person. Som gjør at vi blir kjent med henne. Så står hun for bra ting. Og jeg vedder på at de tre tingene kan gjelde dere også. Hvis dere finner deres egen stemme. Twitter så undervurdert. Skilandslaget vant pris her i går. En annen tweet i den serien av tweeter som skulle påvirke pressen til å være mer positive, var denne fra langrennslandslaget. Så Kjetil Jansson jo alpinist. Han vant gull. Så sier langrennslandslaget, gratulerer Kjetil, pst, hvordan fikk du til den fantastiske glien? Da hadde de jo smørproblemer og mye klabb og bab. Den jo morsom, ikke sant? Så da gir de 355 mennesker å retweete den. Personlig har jeg bygd, hvis jeg tenker at okay, jeg kan ikke sammenligne meg med skilandslaget, og jeg kan ikke sammenligne meg med Anita Krohn Traaseth, så kan dere få lov til å sammenligne dere med en lærer fra Snertingdalen, som ikke kjente en kjeft i mediebransjen for 5 år siden. Og nå står jeg her og snakker med dere. Jeg fant ut at 71% av alle tweets får ingen respons. Det betyr at alle dere sitter og lager dere egne samtaler på Twitter hele tiden. Sant? Her står du og lager en samtale med deg selv. Her står jeg og lager en samtale med meg selv. Så står det Jagu igjen her og prater om akkurat det samme, men han prater med seg selv han også. Så kanskje vi skal bruke søkefeltet, og ikke hashtag-opplegget, men søke frem hvem andre snakker om ting jeg interessert i, og hvordan kan jeg bli kjent med dem? Ikke for å selge noe til dem, men for å på sikt bli kjent med dem, så de interessert i å spre deres budskap. 71% av alle tweets får ingen respons. Det helt sykt. Det vår jobb å gjøre noe med det.
Twitter det råeste aktualitetsverktøy alle, og det ikke tilfeldig at det der journalistene henger. Når jeg har vært i Finansavisa og Aftenposten og sånne ting, så har det, og Bergens Tidende og sånn, så alt det kommer gjennom Twitter. Det så gøy på Twitter. Jeg kan hjelpe dere i gang hvis dere trenger det. Bare etter meg, så skal jeg retweete og herje med dere. Prate med dere hele tiden. Snapchat. Snapchat vokser jo kjempefort, som dere vet. Jeg vet at dere fikk høre det i går. En av de som inspirerer meg mest på Snapchat norske mannen G.O. Snap. Han tegner på Snapchat-bildene sine og kaller seg en Snapchat-artist. Han har fått internasjonal anerkjennelse, blitt kontaktet av Disney. Han har laget en Instagram-konto som også heter G.O. Snap. Og han har nå sponsoravtaler med kunder gjennom det. Hvorfor det ingen av oss som kan være han? Ja, men jeg kan ikke, for jeg har ikke tegneferdigheter. Du trenger ikke å være så god på å tegne. Jeg jobber med Paradise Hotel. Vi har 28 000 følgere, og 25 000 av de ser snappene våre innen par timer. Det fordi vi har knekt koden på hva vi skal dele der. Så i fjor, så denne mannen heter Labi. Han ble kastet ut av hotellet, for det blir man jo på Paradise Hotel. Han kom inn igjen, og i god Paradise Hotel-stil, så sier han «Jeg bærer ikke gnag til dere på hotellet som kastet meg ut». Så på Snapchat så tegnet vi på, det bildet av nettsida, tegnet vi på karen, tegnet han på en liten gnag. Bærer du gnag? Så tok vi skjermbilder av de som svarte oss og la ut på Facebook, så fikk vi flere folk inn på Instagram. Fordi folk synes det var litt artig sånn som dere gjør, for vi kan ikke innrømme at vi ser på Paradise Hotel, men latterlig mange gjør det. Og Paradise Hotel har 200% organisk reach uten å bruke en krone. 180 000 fans når ut til 360 000 pluss mennesker hver eneste post. Litt sykt. Hva enn dette betyr, ta ut historien din på Snapchat og brukernes premisser. Hvis du vil at jeg skal følge dere, så må dere tilby noe til meg som jeg interessert i å få med meg. For du kan ikke betale deg til oppmerksomhet der. Og da hjelper det ikke at du har lyst til å dele noe, hvis ikke mottakeren interessert i ditt budskap. Nå skal jeg oppsummere, og så skal jeg teste noe helt nytt som jeg aldri har gjort før. Jeg skal ta en Kahoot på dere. Så skal jeg ta en oppsummering, så følg godt med. Kahooten litt mest ment som å ta et sånt forsøk på å prøve og feile i praksis. Kan hende det går skikkelig til åt skogen. Nummer 1 jobb med en helhetlig historie som gjør at du fortjener kunden oppmerksomhet uavhengig av kanal. Og det her viktig, for kanalen vil komme og gå. Bra at jeg tar bilder, så hyggelig. Kan få presentasjon også. Sosiale kanaler vil bli betalte kanaler. Det ikke rart at Facebook vil ha betalt. Kanalene kan være endret i morgen, og det derfor du nødt til å ha kunden i din julehånd. Du nødt til å våge å teste nye ting, gå langt utenfor komfortzonen, som jeg skal gjøre nå snart, og våge å tørre å sette en ny standard. Så må du mest av alt fortelle ledergruppa at det faktisk ikke vi som bestemmer. Det brukerne, for de vil jo ha produktet vårt. Vi må bare vise dem hvordan de skal få det. Tilpass kampanjer til den helhetlige historien din, og ikke omvendt. Her synder vi alle sammen, og det er også jeg. Det dritvanskelig. Men vi må bli flinkere på det. Hvordan bidrar det du deler til å gjøre brukerens liv bedre? Og hvis du ikke bidrar til det, så kan du godt få lov å la være å poste. Du må ikke poste 2 ganger i uka, 5 ganger i uka, 2 ganger om dagen. Det er mye bedre med venninna di som ringer deg når du trenger deg og når du har noe å si, enn hun som ringer hver dag bare for å drive med chit-chat og småprat du egentlig ikke interessert i. Særlig hvis du ringer for å selge deg noe. Bli med på Tupperware-party. Se for at noen ringer deg hver dag og spør om det. Det det vi driver med i sosiale medier. Så vi må ta sammen. Jeg tør å påstå at de flinkeste folk i sosiale medier, de trenger ikke en viral film. Du vil ikke få han i Humans of New York til å komme sånn, skal jeg lage en viral film? Fordi han har oppmerksomheten vår kontinuerlig. Så drit i. Nå skal jeg teste Kahoot, så da må dere ta frem telefonen deres. Og så må dere skrive kahoot.it i Safari eller nettleservinduet. Det bare 5 spørsmål som på en måte skal oppsummere dette. Skal vi se om vi får dette til å funke. Vi kommer ikke til å rekke å få med alle, så vi må bare få med en sånn kritisk masse, sånn at ikke dere sitter der og
Bare se på Kahoot, det et læringsverktøy som utviklet av noen nordmenn. Foreløpig brukt veldig lite i bedriftssammenheng, men lærere bruker det her i norske skolen rett som det er. Veldig morsomt på fester. Det der jeg ble kjent med det, gjennom en dame som heter Elisabeth Rye. Se her, vet du. Her ramler inn folk. Linn Spinn er her, og Cam og Nordlys og Kass og Nelly og Daven Døtte, dere er flinke. Kjempebra. Jeg tror vi setter i gang nå. Den gamepinnen kommer til å stå nederst i hjørnet, sånn at dere kan fremdeles logge dere på selv om vi kommer i gang. Fem spørsmål. Og Daven Døtte, dere er flinke. Eksploderer. Are you ready? Hvorfor skal brukeren følge deg? Det er veldig enkle spørsmål jeg vil at dere skal vinne. Fordi du poster fire ganger om dagen, fordi du har en snasen hashtag, fordi du sa det til dem, eller fordi han opplever at du gir han noe. Trykker du på det som er riktig? Åh, shit, 170 har jeg svart. Det er viktig å svare kjapt, fordi tiden påvirker scoren. Det er nesten 50% deltagelse her, folkens. Jeg lurer på om vi skal kjøre... Ja, vi har tre sekunder igjen. Riktig svar er fordi han opplever at du gir han noe. Det visste dere. 207 har svart riktig, og noen andre har kødda, tror jeg. Fordi, at det, fordi du poster fire ganger om dagen. Hvis seks av dere mener det, så kan dere bare få lov til å stikke ut den døra der borte. Bjørn 1 leder. Hvor er du, Bjørn? Ja, det ser vi ikke. Men Bjørn 1 leder. Veldig bra. Krise er nummer to. Thomas Moen. Bra. Hvem er den viktigste personen i sosiale medier? Dette vet jeg. Brukeren, deg selv, sjefen din, Exploding Kittens. Litt av internettreferanse der. Shit! De er så raske. Nå ble jeg imponert. De raskeste er de som får mest poeng. Ti sekunder igjen. Hvis alle rekker å svare før det går 30 sekunder, så går quizen videre fortere, bare så dere vet det. 260 svar. Krise leder. Men dere har utrolig mange som er like kjappe til å svare. Veldig bra. Hva gjør du når folk ikke hører på deg? Noen nivå sier meg at vi alle har kjent på dette. Dette har jeg kjent på. Roper høyere, setter i annonsering, jobber videre med en helhetlig historie, lager enda flere emneknager. Det var veldig fascinerende. Dette kan dere gjøre med kundene deres. Dette er kulere enn å ha sånn PowerPoint med trekanter og firkanter på. Nå skal jeg selge noe bedrift til bedrift. Å, kom igjen da. Der vet du, har alle fått svart. Jobbe videre med den helhetlige historien. Det er jo ikke alltid vi treffer, for å si det sånn. Thomas Moen. Well done, mister. Fiona kommer seg opp, klatrer oppover. Vær så god, neste... Neste siste spørsmål. Hvorfor bør du ha en helhetlig historie? Bruke halve dagen på å lure på hva som skjer med algoritmene. Gjør det interessant for folk å følge uavhengig kanal. Gi folk flere regler om konkurranser. Eller fyre opp Facebook Ads-budsjettet. Jeg er veldig imponert over dere faktisk. Jeg hadde trodd dette skulle feile skikkelig. Altså sånn jeg måtte gå hjem og grine etterpå. Jeg slipper igjen. Eller kommer litt an på den siste delen faktisk. Men det eneste å se. Bra. Gjør det interessant å følge uavhengig av kanal. Vi har fremdeles noen artige klumper. Oi, Thomas Moen er ekstremt kjapt å svare. Så, han, så er det Kirken Dumphy som kommer under. Fiona, Camilla Lala og Krise. Heng. Hæ? Ja. Ja, du skulle egentlig logge. Det er en veldig god kommentar. Siste spørsmål. Den klarer dere alle sammen. Det vedder jeg på. Vil du ha kaffepause nå? Tre av fire svar er riktige. Må safe. Kun om det er Fairtrade, gi meg en emneknag. Ja, takk. Ja, om jeg kan twittere om det. Shit. En til, så har vi alle. Slipper vi å vente fem sekunder til. Nå får vi se hvem som vinner. Gi meg en emneknag. Jeg synes ikke dere trenger flere emneknager. Dere har mer enn nok fra før. Thomas Moen er vinneren, og dagen skal ut. Selv om han egentlig er logget av, det er jo litt spesielt. Det er bra, Thomas.
Thomas Mormant. Vent litt, ja. Nå skal dere få lov til å gi meg ratingen min på foredraget og Kahooten live her og nå. Så hvis dere vil gi meg en grei score, så det greit. Hvis dere blir en dårlig, så det også helt greit, for da trenger jeg å lære. Jeg vil gjerne at dere kommer med konstruktiv tilbakemelding på Twitter og på melding og sånn etterpå. For jeg vil gjerne bli flinkere, ikke sant? Og dere føler det bra? Det fun, det delvis fun. 4,6 av 5 ikke så verst. Noen har lært noe, og noen anbefaler det. Yes! Jeg tror vi gir oss der, for hvis det kommer mye dritt nå, så vil jeg ikke ha det. Nei. Da får jeg det på Twitter, vet jeg. Så fint, 207 har svart. 4,6. Haha, da slipper jeg gå hjem og grine. Kristine Calvert, nå kan du få komme. Tusen takk for meg. Tusen takk. Dette var jo kjempemoro og konkurranse og allting. Du får en gave. Dette en noteringsmaskin. Oi. Og i tilfelle noen lurer på hvorfor det bare hun som får, alle foredragsholderne har fått, men nå har vi liksom fått satt en leveranse i system. Tusen takk. Jeg synes jo, det jeg liker veldig godt med foredraget ditt, du ganske kritisk og direkte, og nå må vi skjerpe oss, og du bruker til med ord som crap. Det ganske sterkt. Ja. Snakking da. Ja. Og Fredrik, da synes jeg, nå har vi fått liksom en del kritiske ting her, så nå synes jeg du godt kunne vært litt sånn positiv for en gang skyld. Ja, jeg ser den. Men mens alle andre var på fest i går, så leste jeg hele bloggen til Tjomlid og så en hel sesong av Brennpunkt. Så jeg alltid veldig kritisk. Vi kan begynne med Vidar Seland som kom med en tweet da, som et klassisk dilemma her. Altså, problemet med intetsigende poster på Facebook er at folk faktisk trykker liker og kommenterer. Og så, den verden du beskriver er jo utopi. Den finnes jo ikke. Og så, hva skal vi som markedsfører gjøre med det? Det som dårlig funker jo. Jeg ikke helt enig i det, fordi både Big Book og Humans of New York, vi har en del eksempler på at det faktisk går an. Så jeg tror det bare at vi andre er nødt til å bli litt flinkere, og at vi er nødt til å sette standarden litt høyere. Det sånn som Matt sa i sted, at det å få folk, altså hvis du skriver klikk liker hvis du liker, så får du det. Og hvis du skriver, TV2 hadde en ekstremt ufin en, hvor de skrev tagg en venn i kommentarfelt hvis du er like glad i en som det, noen som, og så var det relatert til et dødsfall med to bestevenniner. Altså, vi selvfølgelig tagger folk da, for de får beskjed om det, men det betyr ikke at det riktig, mener jeg. Mm. Det at vi må være relevant og brukerne i fokus, det har vi snakket om i mange, mange år. Så det jo forstått ikke noe nytt, men hvordan, det veldig mange nå har på en måte bygd opp sin community, har sine følgere, og står i stampe. Hva skal vi gjøre med det? Hva skal vi si? Mm. Og da sier du være relevant, og da blir vi veldig segmentert, og da blir det jo vanskelig. Har du noen tips til de som har bygd opp communityen sin, men som ikke vet hvordan de kan både være relevant og få dekning? Det et kjempedilemma. Og dette hvorfor sosiale medier ikke det eneste svaret på alle kommunikasjonsutfordringene deres. Det en del av svaret. Kanskje dere skal ha forskjellige Instagram-kontor som har forskjellige budskap. For eksempel så min bedrift bare meg. Vi har en bedrifts-Instagram-konto og så en privatperson-Instagram-konto, for jeg vet at begge de tingene ikke relevant for begge deler. Og da må jeg ta den jobben med å gjøre den dobbeltpostingen, hvis jeg interessert i at folk skal følge meg på begge steder, mener jeg om det. Mm. Ja, det var det mest kritiske jeg hadde dessverre også. Ja. Mm. Den fin. Du kan ta resten på Twitteren, jeg vet at dere er der. Jeg har sett det. Ja. Tusen takk! Tusen takk for meg!